Blir alle prikkene borte av stråler og medisiner? Legene vet ikke helt, svarte pappa, men de tror at det er en god sjanse for at kulen ikke er så farlig som de trodde først. Men ingen kan love oss noen ting. Vi må vente og se. Men dere må derimot love meg noe, fortsatte pappa. Dere må love meg at dere ikke begynner å liste dere rundt med triste ansikter selv om jeg er syk. Dere må bråke masse, le masse og synge masse. Jeg er helt sikker på at det vil hjelpe meg i slåsskampen mot de svarte kreftprikkene i hodet mitt. Jeg kan være hjemme mange dager innimellom at jeg må på sykehuset. Da trenger jeg å få lov til å være meg, Christian pappa, og ikke pasient. Lover, sa Astrid. Mamma, du må også love. Jeg lover, sa mamma også. Mamma smilte, men Astrid så at mamma var litt trist i øynene samtidig. Men Christian, føyde mamma til, jeg tror nok vi må få lov til å være litt redde og triste innimellom også. Vi er mest modige hvis vi klarer å være både redde og sterke på en gang. Det har du rett til, sa pappa. Da Astrid la seg den kvelden, hørte hun mamma og pappa snakke sammen i stua. Det var godt å ha begge stemmene i huset igjen. Hun var glad for at pappa var hjemme, selv om hun visste at han måtte tilbake på sykehuset snart. Hun var trist fordi pappa ikke var frisk, men ville holde løftet sitt om å ikke bare være trist. Hun sendte en SMS til Julia. Pappa er syk. Han er hjemme nå. Jeg kommer i bursdagen din. Smilefjes. Julia svarte med en gang. Fint, hjerte, smilefjes. See you. Astrid tenkte på det triste i mammas øyne, samtidig som de smilte og lovet hverandre å være modige og le mye. Det var vel sånn det kom til å bli nå, at de kom til å være både triste og glade på en gang. Men de hadde lovet hverandre å fortelle om hvordan de hadde det, og mamma og pappa hadde lovet at de skulle fortelle Astrid om alt legene sa. De hadde også sagt at Astrid kunne spørre om alt hun ville, og at de skulle svare så godt de kunne. Det var bra. Det var også bra at Nadia visste at pappa var syk. Julie og Miriam visste også. Når de visste, slapp hun å late som alt var i orden hele tiden. Nadia hadde sagt at Astrid bare kunne si fra hvis hun trengte å ha leksefri av og til når det var mye med pappa. Astrid fant fram dagboken sin igjen. Hun skrev, pappa er syk, men han er hjemme. Vi er triste og glade på en gang. Ingen kan love at pappa blir frisk, men de tror det litt. Jeg har bestemt meg for å være modig. I morgen vil jeg sende opp en av de kinesiske papirlyktene vi har igjen fra nyttårsaften. Oppi lykten vil jeg legge en lapp der det står at pappa må bli frisk. Så vil jeg sende den opp i luften.